Endelig kommer tilbake til godbilla, ha. Endelig kommer tilbake. Og what? Hva i alle dager skjer? Hva i svarte som skjer borti her da? Tida har endelig ankommet, folkens. Forza Horizon 5 er endelig ut, og det er seriøst nesten så jeg begynner å grine, altså jeg begynner å få seriøst en tåre i øyekroken her, for jeg gleder meg så sinnssykt masse til dette spillet her, og fy flate, kommer jeg også glede meg til å vise frem det spillet her, og gameplay av det til dere. Så får vi hoppe inn i bildet som jeg spiller om en stor tjeneste. Vær snill, husk å like videoen her med en gang. Det har vært råkult om vi har klart å nå 500 tommler opp på videoen her. Så ta også like videoen med en gang. Gjerne ta også og kommenter under i kommentarfeltet på hva du syns. Har du Forza Horizon 5 selv? Kanskje du kan legge meg til? Kanskje du kan spille sammen? Abonner på kanalen min. Ta også følg meg på Instagram. Ta også følg meg på Snapchat. Ta også gå under og joine Discord-kanalen min. Så har du mulighet til å snakke med meg. Snakk med andre folk. Kos deg. Ha det artig. Og så får du kose deg utrolig masse videoer meg. Så jeg ønsker deg varmt hjertelig velkommen in-game, folkens. Så her har vi da min Corvette C8 Stingray Coupé. Og se på dere bildet her. Jeg har seriøst oppgradert den til også litt stormefarger. Så den er blå, den er svart, den er råfet, den er råstilig. Og jeg gleder meg så sinnssykt masse til å starte og kjøre til showcase-eventet her nå. Jeg har spilt kanskje rundt i et kvarter her nå. Bare kjørte denne og lukket denne rundt. Det har vært litt problemer, det har vært litt bugs egentlig med det å styre rattet. Men det har fungert, eller jeg har funnet noe som i alle fall gjør at jeg kan bruke det. Jeg vet at det er veldig mange som sliter også med sånn buggen sånn at rattet ikke fungerer. Men jeg har funnet ut, og endelig så har jeg muligheter til å faktisk kunne styre og kjøre med ratt i spillet. Så det er fantastisk. Så da skal jeg bare ta og kjøre til showcase-eventet som vi har. Skal vi se, jeg vet ikke hvor langt unna er, 6,3 miles unna. Hvor langt det er kilometer, I don't really know. Vi får bare ta og kjøre på med en gang. Jeg har allerede gjort ferdig introen av det spillet. Ikke sånn veldig sånn wow egentlig. Ganske sånn grei, standard, fet, hypet intro. Ellers, ikke noe mer stort enn det, ass. Ikke noe mer stort enn det, hele tatt. Men kom igjen da. Oi, vi skal inn der, da. Vi skal inn der, da. Alright, vi skal inn der. Vi skulle selvfølgelig til høyre ved. Er det mulighet til å ta omvei, hæ? Er det mulighet til å kjøre omvei, kompis? Det må jo være mulighet til å kjøre omvei her, da. Må jo være det. Dette må jo i alle fall være en liten nummer. Jeg vet at, ja, ok, kanskje jeg skal kanskje ikke ta oss til å gjøre det. Men fy flate, hva i svarteste, altså er det E6-en? Eller ser du som E6-en, gutta? Nei, dette er ikke E6-en, altså halker unna veien. Altså, jeg gidder ikke å hjelpe å krasje dere, sånn seriøst. Hvorfor er det så mange biler her? Vet du, det går offroad. Vi kjører offroad, jeg orker det. Stingset, altså flytte. Altså, flytt bare støttehjulene, hæ? Så om det er en ting som jeg virker med å ta maten, folkens, endelig så kan vi ta og kjøre på høyre sida på Forza Horizon 4, så kan vi kjøre til så veldig på venstre sida, for da var det i Arrowville, hvor det egentlig var, London kanskje, Storbritannia. Gudene vet hvor. Men endelig har vi muligheten til å kjøre på høyre sida, ettersom det her er lokalisert i Meksiko. Så vi begynner å nærme oss eventet her nå. Nå kommer jeg inn som et annet sinnssykt sportsvrak også, da. Hva er dere her for noe? Jeg kan ikke ta så vise meg en ordentlig, i stedet for sånne shortcuts som dere der. Det er så mye shortcuts da. Ikke du, du skal ikke regne ut shortcuts til meg. Jeg skal ta og regne ut shortcuts selv. Men i alle fall, 1,5 miles, så tar vi, og så har vi kommet oss frem. Altså, liksom, hva er dere her for noe? Hva er dere her for noe? Hva er dere her for noe? Hvorfor er det så sinnssykt mange biler overalt? Sånn seriøst? Hvorfor er det så mange sinnssykt biler overalt? Her er destinasjonen hvor vi skal avstå oss og bilet. Oi, kanskje vi må stoppe her også. Der da. Ok. Hva blir ventet, folkens? Hva blir ventet? Hva blir liksom det store? Hva blir det ultimate? Hva er det vi skal ta oss og gjøre her nå? Skal vi ta oss og kjøre omkapp med et fly? Skal vi ta oss og gjøre noen store andre greier? Kjære. Episk intro, jeg. Hvor vi får en nok en ny bil der. Ah, for real, seriøst, en ny bil, skal vi ta oss kjøre? Eller er det bare en liten teaser, eller bare litt sånn små liten hype? For at vi ikke får kjøre den. Det må være en offroad-greier, ass. Jeg er veldig sikker på at det må være en offroad-greier her nå. Med tanke på det lille som vi så av dekkene her nå, så må det være noe offroad. Hvis ikke, så blir det seriøst å leve meg, så kommer jeg til å legge meg ned i fossestillingen min og grin på gulvet her. Ja, men se her, ja. Selvfølgelig. Dette var jo ikke den bilen vi så da på introen. Det var jo overhovedet ikke den introen, den bilen der. Ok, Horace presents on a wing and a et eller annet. On a wing and a prayer. Start event race. Let's go. Se på det her da, hæ? Se på det her da. Men så da challengen og... Ja, nå må du jo flytte da. Ok,
Jeg trodde jeg var raskere enn dere flyene der, men det var jo overhovedet ikke. Alright, fett. Nei, men det er stille. Det er faktisk kult. Det er faktisk veldig, veldig stille. Det var rett og slett et lite kappløp her egentlig for å komme seg raskere enn dere flyet her, tenker jeg. Episk. Veldig, veldig episk her. Kom igjen. Kjører på. Kjører på. Litt offroad tåler vi her. Litt offroad tåler vi. Altså, skjer det. Altså, er det en ting jeg ikke klarer å kjøre, så er det offroad. Altså, jeg beveget så vidt på rattet, liksom. Jeg beveget så vidt på rattet. Jeg tror jeg kan ta oss i gass i det hele tatt. Når det kommer til å kjøre offroad. Det går ikke. Jeg er litt mer glad å kjøre på vei, ass. Kjøre på asfalt, ja. Det er helt vilt rått, egentlig, å kjøre offroad. Men det tror jeg tar virkeligheten i stedet for å spille, ass. Så det er så mange gear på det bilet her. Det er syke. Altså, for å si det sånn, da. Jeg kommer til å legge meg ned fosterlig min og gryn. Hvis dere flyer der vind. Men følelsen, altså seriøst, det å få endelig få muligheten til å spille Forza Horizon 5, det er en magisk følelse. Allerede den lille tiden som jeg har spilt, så synes jeg det at Forza Horizon 5 føles mye bedre ut enn 4-eren, uten tvil. Ja, se der da! Der har vi M2-ene! Der har vi dekkene som jeg så i sted, selvfølgelig! De to tullinger på motocross til vårt varteste! Ja, dem skal vi selvfølgelig ta oss og kjøre snarveia da! Forbanna løk! Bare stuke, ass. Bare stuke. Hvorfor skal jeg på å kjøre kapple med to sånne kids da, som er på å bare stuke rundt og kjøre rundt her i Mexico, eller hvor enn det her er, hæ? Hvorfor, hæ? Hvorfor, hæ? Si meg det. Si meg det. Mars. Altså, nå må jeg seriøst fokusere her, vet du. Jeg må jo seriøst fokusere for å klare å kjøre riktig her. For å kjøre jo ikke krasj i hver objekt som er i nærheten. Alright. Slow and steady, ja. Slow and steady. Jeg må skifte på rattinnstillingen, ass. Uten tvil. Jeg må skifte på rattinnstillingen her. Den er seriøs. Den er alt for følsom. Alt for følsom. Det er nesten et maritøp å kjøre akkurat nå. Men det er greit. Det fungerer. Det er for så vidt artig. Men litt av den justeringen, det må til, ass. Det må tweakes litt av den på innstillingen her nå. Kjenne 90 graders helvete, forbannet dritsving. Hater å si den der, ass. Nei, dem kan jeg seriøst dra langt med her. Ok, kom igjen nå, opp med farta, opp med farta. Jeg har ikke begynt å, jeg spiller ikke spillet her for at jeg skal kjøre i sneglefart her. Og fra Jonas Brothers, og da pumpel og pilt. Altså, Marcus og Martinus på skuter skal ta meg igjen, eller skal kjøre foran meg. Ikke derfor jeg spiller spillet her, jeg spiller for å vinne, ikke sant? Stiller for å vinne. Kom igjen nå, få et sinnssykt opp her. Få et vilt opp her nå. Kom an, kom an, kom an, kom an, kom an. Dette var særlig fett, ass. Dette var faktisk veldig, veldig fett. Det var faktisk dritkult. Ja, det var faktisk ganske fett. Jeg digger det her, da. Ja, dette er jo sykt, da. Nå kjører jeg jo i full fart der. Let's go, hæ? Let's freaking go. Jeg trodde jeg vant det her, men det var artig, da. Det var kult. Ja, jo, faktisk. Akkurat her. Akkurat. Ja, det var sikkert den rampen der på slutten som bare tok meg i lynhastighet. Ok, født, født, født. Ikke dumt, ikke dumt, ikke dumt. Så da er jeg tilbake, du. Oi, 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 da er jeg tilbake. Deilig. Ah, fantastisk. Og da skal jeg tilbake til festival site for å se på hva slags andre festligheter vi kan ta oss og gjøre. Endelig kommer jeg tilbake til godbilet her. Endelig kommer jeg tilbake. Og hva, what? Hva i alle dager skjer? Hva i svarte som skjer borti her, da? Det er jo en røykskjær! Åh, shit! Jeg tror legit det er en sandstorm, ass. Jeg tror legit at det er en sandstorm. Åh, shit! Åh, shit! Skal vi angripe den her, eller? Skal vi ta oss og angripe den her? Jeg tror jeg skal ta oss og angripe den her, jeg. Men, i alle fall, vi har jo ikke bare kløtten, selvfølgelig. Vi har jo selvfølgelig også en fantastisk Toyota Supra. Så vi skal ta oss og bytte. Skal vi se. Hvordan jeg lager kommer inn her. Det er sånn kommer jeg inn. Det er ikke sånn UB-spill her, jeg. A new car collection. Ja, det er greit. Det er veldig greit. Car collection.
One more car. Ok, jeg er litt usikker på hva akkurat det her er, men det dykker jeg inn videre en annen gang garantert. My cars, vi har selvfølgelig også Toyota GR Supra 2020 versjon. Get in the car. Skal vi ta og se på hva slags syke greier den her kan ta oss tilby. Kanskje den er litt artigere å kjøre enn Corvetten. I don't really know. Men den er fett da. Den er dope. Jeg liker den. Jeg er ikke så veldig sånn stor fan av Toyota generelt egentlig, men absolutt. Jeg kan være stolt for den her, altså. Jeg kan være skikkelig stolt for den her. Men jeg tror også ettersom at jeg har jo kjøpt en god annen ting med det spillet her. CarPass, det har jeg kjøpt. Så det her er hverandre biler som jeg også har fått med, tenker jeg, i en pakke. CarPacks, Forza Formula Drift, det er den som jeg selvfølgelig har, og det er Welcome Pack. Hva er her igjen da? Wow! Masha'Allah! Vi har Porsche Taycan jo! Bro. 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 Kjør den her da. Kjør den her da. Select. Hvordan kan jeg kjøre Taycan her? Hvordan kan jeg kjøre Taycan? Jeg er så sinnssyk at jeg kjører Taycan, ass. Gi meg Taycan her. Gi meg Taycan. Taycan, bro. Dessverre så må jeg sikkert vente lønne. Jeg må sikkert vente. Jeg kan ta oss og låse opp dere der. Men det går helt fint. Vi kan i alle fall ha det kjempeartig med Toyota Supraen i alle fall. Da tar vi bare altså beile og kjører på her. Vi skal rett opp i lia her. Jeg kjenner at bilen er litt mye tyngre enn Corvetten, og det er mye modellere. Fortsatt, rattet er litt for sensitivt egentlig, så det må jeg ta seg tweaker på. Ellers, veldig greit. Veldig, veldig greit. Så stilig da. Det er sandstorm liksom. Det er veldig stilig. Da er det her vi skal. Ja, takk for at du kom. Det var faktisk perfekt. Bra timing her. Veldig, veldig bra timing for at du kom. Alright. Det kan bare ta oss og kjøre på Into the Storm. Vi har 10 minutter, ok. Vi har mye forskjellige ting. Da kan vi jo egentlig bare ta oss og kjøre på med Toyota Supraen med en gang, tenker jeg, hvis det er den vi må ta oss og kjøre. Eller kanskje han plukker en annen bil til oss. Det var veldig fett å kjøre Taycan da, Porsche Taycan, hæ? vi får ikke Toyota nå. Vi fikk den Jeepen. Ja, det er en biffbil, ass. Det er en skikkelig biffbil. Fett, det er kult. Jeg elsker displayen her også. Fett, ass. Ok. Skal vi se, jeg kan ta oss og gå ut. Det var hornet. Det var ikke den jeg skulle ta oss og kjøre på meg, skulle du si. Nei, vet du. Da har vi angrepet dere snøstormene. Snøstormene, jeg er bare til snøstormen, ass. Det er ikke snøstormen jeg mener å si. Jeg mener selvfølgelig å si sandstormen. Fett. Fett. Kult. Noe på gær. Noe på gær. Noe på gær. Alright, alright. Let's go. Sånn, ja. Alright. Press P to open photo mode. Alright, hvor er vi fotomodusen her da? Creative photo mode. Da skal vi se. Hvordan blir det her da? Hvordan blir det her da? Må jeg gjøre det med den her igjen? Ja da, jeg må gjøre det med den. Ok, let's go. Ta et bilde nå. Take a photo deep inside a storm. Photo challenge. Ok, kult. Den her så ikke så veldig dumt ut. Nei, jeg trodde det var Taycan. Men jeg tar den. Det er greit. Det er ganske greit, ja. Det er veldig, veldig greit, ja. Jeg klarer ikke på Toyotaen her, altså. Det vet jeg i det hele tatt. Skjønner jo allerede at det er mye artigere å kjøre first person her. Så da nærmer vi oss Svent her nå. Så da kan vi egentlig ikke bare gi oss veldig mye, eller? Alright. Tokyo Drift. Tokyo Drift. Sånn! Der har vi gjort ingenting annet her. Oi! Your Forza Loyal Rewards. Jeg har fått McLaren, jeg har fått også en ny Porsche også. New Cars, jeg har fått masse ting også. Alright! Hæ? Ok, jeg vet ikke helt på hva den her tar meg til. Jeg vet ikke helt på hva jeg gjorde. Men hvis det er mye å kjønne på en Porsche Taycan, så har jeg blitt veldig, veldig gira. Ja da, nå har ting kommet, vet du. BMW'en, vi har Formula Drift-pakken. Vi har... Nice. Vi har biler fra Forza Horizon 4. Vi har også fra Forza Motorsport, siden jeg har jo det spillet også. Og så har vi selvfølgelig Taycan.
Vi har selvfølgelig Taycans absolutt, og den kan vi endelig kjøre, så vi må bare ta oss og fullføre alle fra der. Og jeg er gira, jeg har faktisk veldig, veldig gira. Jeg skal helt ærlig, jeg er ikke så veldig gira generelt på elbil og sånt som det her, men det her synes jeg er kult. Jeg synes det er veldig, veldig stille akkurat det her, ass. Så da har vi kommet inn i Porsche Taycan, og da kan vi bare ta oss og ta med for en liten spin. Jeg hører allerede nå ingen verdens ting, ass. Ingen verdens ting. Men her kan jeg vel, jeg kan skifte gir til 1-2. Men det er stille, ass. Ja, nå begynner jeg ikke veldig stille, for nå kjører jeg utover veien selvfølgelig, men... What the actual shit, den er stille, ass. Ja, du hører den jo ikke. Ja, du hører den ikke i det hele tatt. For en syk bil her. For en syk bil. Du hører den lille elbil-lyden, liksom. Men that's it, den er så sinnssykt rask. Den er helt vild rask, ass. Fett. Ja, det er faktisk sykt. Det er faktisk veldig, veldig sykt. Ok, ta med å gå inn i first person da. Hører ingenting. Wow. Virkelig. For en hel vanvittig bil, jeg. Så da har jeg skiftet fra miles per hour til kilometer i timen, så nå skal jeg teste. Jeg står på 0 her nå, og nå skal jeg ta og kjøre på og se på hvor sinnssykt krasse bil her er, ok? Er du klar, folkens? På 3, 2, 1, let's go! Jeg vet ikke om jeg bare kan forestille meg på hvordan det er å sitte i bilen her, altså virkelig, når den bare tar av i hunder, og helvete, når den bare tar av. Altså, jeg har virkelig ingen anelse, men det er sånn lille, se på det her, se på lyssetningen, se på alt generelt, egentlig. Det er fantastisk, jeg. Det er så sykt fantastisk. Ja, det er faktisk veldig, veldig nydelig. Jeg tror jeg kjente å bruke litt for mange timer på det spillet, altså, for å være ærlig. Altså, jeg ser så dumt at jeg kommer til å forandre ikke her på rattutstillingen her, når jeg får svare på menyen, eller får svare på Instagram her. Ja, i alle fall, vi begynner å ta oss nærme oss ene race vi skal ta oss og kjøre på meg her nå. Det er rett bort her. Det var fort, da. Ja, jeg kjørte nå kanskje litt over 200 timen, så jeg tror ikke jeg kan forvente meg en helt komplett stopp, egentlig. Men ja, sånn i hvert fall det. Ok, folkens. 3. Ok, det var såpass da. Det var ikke noe 3-2-1 her, nei. Det var bare rett inn. Startet jo selvfølgelig på 12. plass allerede. Det er jo nydelig. Jeg elsker en sånn start her. Jeg vet ikke hva vanskelighetsgraden på det her, eller om det er på average, eller om det er på pro, eller om det er... Nei, jeg vet altså, Jørgen, ass. I don't really know. Sakte, men sikkert å ta deg inn på her, ass. Flytt dere nå. Må dere kjøre som en søveflokk, eller? Vet dere, bare please, bare la litt rom, la litt space for meg, please. For bestemor på 80, ja. Som ikke kan kjøre bil. Ikke kan kjøre sportsbil. Kan ikke kjøre. Hallo, ikke. Hva er det her for noe tuller her da? Hva er det for noe driter her da? Toyota, nå skal du levere varene ditt, sant? Nå skal du være en forbannet sinke som spinner dere dryten der. Nei, vet du hva? Jeg stiller meg selv til at jeg er mye bedre i Forza Horizon 4, ass. Jeg er veldig sikker på at det er veldig mye utnyttelse, ass. Eller veldig mye, det er garantert ikke det. Bare jeg som er jævlig dårlig til å kjøre bil, ass. Jeg skal ikke legge skjul på det her. Skal ikke se på skyld på det her, men nei. Det er innstillingen som jeg må ta og se for å gjøre litt den rettere til meg, ass. Virkelig. Uten tvil, ass. Men nå vet du, nå tar jeg inn på her. Flott dere nå. Beste gamle mor. Begynner å komme seg. Flytt da! MX7-en! Flytt deg! Avvekk! Totan skal fram! Jeg kan ikke glede på å legge kjettegriller her, men... Litt bedre i hvert fall. Hva styrer du på nå? Kom igjen nå! Ta en skikkelig tokodrifter nå, så flytter jeg masse hans, jeg. Nei, vet du. Nå har vi det. Kom igjen. Kom igjen. En så kvass. Ja da, kom igjen nå. Skift i ditt høyre gear for å få litt mer stabilitet på det. Kom igjen nå. Ikke skuff meg. Jeg betyr det plass. Siste løpet nå, kom igjen nå. Gir alt det har. Slipper gassen. Bare styre. Bare få den til å styre. Ja, det er tull, ass! Masha'Allah, vær snill, please, da. Vær snill, da. Bare ta og styr det bilet litt bedre. Den svinger ut, vet du. Det er som om bestemor skal være med på eventyr. Altså...
klarer ikke det spillet her. Det er altså hva i svarteste ønsket jeg skal gjøre, da. Åh, jeg blir så pist. Nei, det går ikke. Restart. Restart, restart, restart. Det er selvfølgelig Lotusen og de jævla mastene, vet du, som skal selvfølgelig være oppi her. Så jeg er litt klappere å svinge med nå, da, skal jeg si. Men kom igjen og sving nå, sving nå. Bettere meg, best jeg må prøve å svinge bedre enn det her, ass. Men vet du, jeg er på førsteplass. Løp nummer to her nå, da holder jeg det i førsteplassen. Ikke snakk om jeg skal ta oss og gå ned igjen her. Ikke snakk om jeg skal ta oss og kødde opp. Kjøre på. Det er det ned, altså, det... Jeg er ganske langt ut, altså, jeg er jo det. Men det der rattet her er jo så sinnssykt følsomt også. Det skal sies. Sånn. Kjører sakte, men sikkert. Kjører sakte med enkelt også. Vanlig 50-gire. 50-gire synes jeg egentlig passer litt bedre her. Og den her er den som er litt skummel, for den her var veldig, veldig skarp. Den går jeg ned i tredje til, altså, faktisk. Sånn, så kjører jeg. Altså, jeg bruker jo bare liksom fingrene her, vet du. Jeg bruker jo bare dem jeg bør kjøre sånn her. Nei, skjønner dere det? Skjønner dere? Jeg er jo sensitiv. Hæ? Tunga rett i munnen, jeg. Nå kjenner jeg beste med bestemor og bestefar. Nei, faen, så kjører jeg selvfølgelig utenfor. Jeg så jo den da. Nei, jeg skal rewinde lenger bak. Ignorere helt zonen ut, bare det er dårlig musikk å spille fra den, altså. Ok, yes, nydelig. Da, woo, let's freaking go. Da kom vi faktisk på første plass, og da gjorde vi det. Da kom det akkurat sånn som jeg ønsket det, i første plass. Men, den følelsen på racinga her nå, den føles ikke riktig ut i det hele tatt, ass. Jeg føler meg ikke komfortabel, jeg føler ikke helt at jeg kontroller i det hele tatt på bilen. Så sånn at jeg kan bare ta og bruke de jævla pinsefingrene mine og bare styr sånn som det her. Det er helt teit, ass. Det er seriøst helt teit. Ok, fy flate. Jeg vil si tusen i stedet for å stå vunnet her. Hvis du likte den, så gjerne legger en stor tommel opp på videoen. Ta og se det med en gang. Ta og legger en kommentar innover i kommentarfeltet. Og vær snill, ikke vær en jævla kibber gangster. Held på å roaste meg. Jeg vet at det er jævlig elendig, men jeg lover jeg skal bli bedre. Jeg skal tweake. Jeg skal prøve å lære meg det. Jeg skal bli enda flinkere å spille her. For jeg digger spillet her. Virkelig, from the bottom of my heart. Jeg virkelig elsker det. Det er dritfett. Så tusen i stedet for å stå vunnet her. Du får ta og skose dere. Gjerne kommentere om du har spilt det for seg selv. Så får du også abonner på denne hvis du allerede ikke har gjort det. Så takk skal vi veldig snart igjen med en ny video. Alright, ha det godt.